you don't seem to know me. You can say what you wanna say, it's not gonna hurt. I'll make it anyway. I'm a fighter. I can be what I wanna be, and though I've been burnt, I'll make it anyway. I'm a fighter. Nå vi på Spillexpo 2014 her I Lillestrøm på messehallen. Spillexpo jo Norges største spillmesse. Det jo mye mer enn bare spill her. Vi har utdanning, vi har cosplay, vi har alt mulig rart. Det jo ikke bare gaming her, selv om det heter Spillexpo. Dere klare for Spillexpo? Ja! Min rolle egentlig å møte fansen først og fremst, være tilgjengelig for dem, få et godt samarbeid med dem og bond, sånn at vi kan kose oss fremover på YouTube og streaming og ha det godt sammen, så jeg får prate med dem. Nettsiden gamer.no avvikler en norsk League of Legends-serie som har strukket seg over flere måneder. Verken lagene fra Buskerud Folkehøyskole eller Celestial Gaming nådde opp I denne turneringen. Men de samlet for å se finalen mellom Aria eSport og BXtre sammen med resten av publikum. Det har vært en ganske jevn liga egentlig, og formatet var lagt opp sånn at hvis du først tapte mot et lag, så var det... Det var egentlig veldig liten vei tilbake, og vi møtte begge disse to lagene helt I begynnelsen av ligaen. Så når vi da først hadde tapt mot disse, var egentlig ligaen over for vår del for 3-4 uker siden, holdt jeg på å si. Så selv om de helt sikkert skulle ha satt på scenen, så tror jeg ikke det gjør de noe sånn spesielt, siden de såpass jevne med det uansett, at det kunne like greit vært de. Men Jørgen, altså Hattrix, sluttet I Celestial Gaming når han fikk tilbud om å spille på BXtre. Han nå klar for finalen. Jo, jeg på finalen her. Det jo jævlig gøy, fordi at det står, for første så står det ting på spill, så det blir ekstra, litt sånn ekstra stress da egentlig å vinne, og da bare prøve å si mye som klarer. Og så det at det så mange som ser på. Jeg på Aria. Jeg på Aria også. Eller like BXtre da, men hei på Aria. Jeg på BXtre. Fordi Jørgen med, så det litt der. Jeg god venn med Dipsy. Og jeg liker å se speed tabbe. Nei, jeg tror Aria vinner fordi at de har fått Nuke Duke nå, som har shotscore og vet mye erfaring, og han veldig god min. Og de har vunnet masse og spilt sammen I det siste veldig mye, og de har klatret I challenger og høyt oppe nå, mye høyere enn BXtre. Så jeg tror de rett og slett I stor form psykisk klare for å vinne. Men jeg tror BXtre lenger nede på psykisken, og så tror de ikke har sjansen. Publikum, er dere klar? Han kommer til å se ekstremt mye spill av Hattrix. Han kommer til å... Det ligger veldig mye press på han akkurat her. Han har litt møyre I buksene, så han liker ikke å stå I ro. Han aggressiv, går rett på. Jeg tror virkelig at Hattrix har planer om å bli Norges best midlaner, selvfølgelig. Han har en stor vegg å komme seg over, som en uke. Han kjent. Han kjent for en av verdens beste midlaners akkurat nå. Hattrix, han har lyst på den tronen. Det åpnet noe om at de tok tre av buffsene våre, men fikk en stor fordel. Dragen blir kort, altså, de har touch og mulighet til å komme inn med en lantern hvis de klarer på han hopper inn. Oh! Og han får dragen! Det de bevegelsene har gjort, det gikk sin egen stående greie å hente del av gullhels tilbake inn for Aria. Og den kom bare igjen og igjen og igjen. Og det ble for vanskelig å bare være der, jeg bare ble drept igjen og igjen. Nuke-duck, greier du egentlig å ta med deg, Hattrix, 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 Hattrix! De gjorde alt de kunne for å drepe meg, og det funket. Presset på Hattrix veldig enormt nå. Og får du deg unna, Nuke-duck, sikre deg en kill! Og det han sørste for da. Og Nuke-duck ble såpass stor at han trengte ikke gjøre noen ting for å drepe alle. Ja, Nuke-duck, han har blitt så sterk nå, den assistansen var litt, han gjør det så mye sterk. Han som en atombova på kartene av Nuke-duck. Han går på banen, fin Hattrix, og sjokker han tar med seg to med det skadet, likevel Nuke Duck. Han tar en, og de tabler en lifting igjen på Sandy, og de tar også med seg Fimpen I bakkant. Og Aria våre seriera, og Spillexpo. Det var så utrolig godt spilt av Aria under kappen, de presset på hele tiden. Om igjen og om igjen, de presset på, om igjen, kan det være det? Helt vilt! Ligaen avgjort, og Jørgen og BXtre må ta til takke med den sure andreplassen.
Men som et siste punkt på SpillExpo skal det nå deles ut individuelle priser for ligaens beste spillere, uavhengig av lag. Hvor vi skal annonsere hvem som ble kåret til MVP i sine roller. Vi har hatt en avstemning den siste uka nå på gamer.no. Vinneren er også her i dag, og han heter Thomas Huang, også kjent som CG Mies Yellow. Du kan gjerne komme opp litt ua. Velkommen opp. Jeg merket at når vi spilte finalen på scenen på Geocon, så hørte jeg mye sånn CG, og at det var mange flere som klappet når vi fikk kills, og det merket jeg på Geocon, at vi hadde fans som heia til oss. Applaus for CG Mies Yellow. Celestial Gaming har vært nominert i 4 av 5 kategorier. Det var også maksimum antall nominerte, så det gjør at de føler seg mer verdsatt på den innsatsen de har gjort, og at de har stilt opp hver uke, og de føler at folk da ser hva de har bidratt med. Midlane har vi her i dag. Vinneren av MVP i Midlane heter Sebastian Gesell, også kjent som CG Bokken. Du kan gjerne komme opp her og si et par ord. Min sterkeste siden er vel teamplay, og at liksom jeg har lyst til å spille for laget og med laget, og ikke bare gjøre min egen ting. Så det går også på det jeg spiller mye da. Det jeg spiller champion som liksom kan hjelpe laget da. Hvordan er det å vinne MVP? Er det kult det? Sette pris på folk bestemte. Så det. Det var den beste midlæren som vant da. Det var uten tvil. Hvorfor er den beste midlæren i Norge? Det er bare å se på Sørlandet. Gratulerer. Det sier jo veldig mye om at de er populære da, og de har gjort en god figur, for de har laget litt show, og de har tatt det meste med godt humør. Og jeg tror liksom det er litt det de som gjør at de vinner også. Men du må være litt sånn, du må ha selvtillit du skal jobbe, og du kan ikke bare sitte der og være, jeg tror ikke jeg slår deg ned, du må tro at du vinner mot alle. Ambisjonene våre er å en dag komme til Challenger Series, og potensielt komme inn i LCS. Min ambisjon fremover er vel å bli Norges beste lag. Ja, fra mandag så er jeg jo tilbake til skolen da. Det har vært litt skole mellom GigaCon og SpillExpo nå, men det er ingen flere turneringer da, i fremtidig sikt, i hvert fall ikke før februar. Så det blir jo et litt rolig liv fra nå av da. Vi har egentlig ikke så mye planer fremover, fordi Preps tar vel opptak, jeg tar opptak. NukeDuck skal se hva han får til neste gang. Hvor mye da vil militære om ikke så alt for lenge. Så vi kommer bare til å ta det rolig, spille Game.no. Kanskje blir på norske turneringer, vi får se. Vi har en hovedplan nå for øyeblikket, som da innebærer et samarbeid med en annen europeisk organisasjon, som allerede har et League of Legends-lag. Hvis det laget de har nå presterer sånn som vi håper, og kvalifiserer seg til LCS i Promotion Tournament, som finner sted om ikke så alt for lenge, så vil vi bli tatt opp som de sitt challenger-lag, hvis man skal kalle det det da. Så vi vil ta den plassen de hadde tidligere, og bli de sitt norske challenger-lag i sin helhet, sånn som det er nå.